¡Ay!
clapping on the cheeks, so yes. Tonight. Oh, jeg vil bare si jeg var på konsert I går, Down Weapon and Cheats. Det var bare trip down memory lane. Det var helt nydelig. Gleder dere til det. Uansett, det godt å være her med oss I kveld. Og det godt å se så mange som så god musikksmak. Så kommer vi inn til kveld. Tusen takk. Skal vi spille en sang fra første platta vår? Den heter Why Do You Wanna Be With Me? Hey! Thank you.
Tusen takk. Nye sanger, så jeg tror jeg må stemme litt, men det går fort. Hurra! Hei, er noen som hørt med oss der, forresten? To stykker. Kanskje dere til og med har søkt oss opp på YouTube? Kanskje dere har sagt at vi har en musikkvideo som er sånn som heter Nut Down Bears? Så jeg går litt trekk på plate og demo. Thank you.
ba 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 ba. Thank you.
CD og t-skjorte på Haugesund. 100 kroner på CD, 100 på t-skjorte, jeg kjøper begge dele. 100 kroner. Tusen, tusen hjertelig. Det handler om festival i hvert fall, og miste telefonen sin mens du danser. Det er aldri gøy i noen gang. Det skjer. Ja, det er last my phone.